De to norske deltakerne i konkurransen til å vise noen av sine spesialiteter for fjernsynskjøkkenet og Sogn videregående skole i Oslo har stilt bakeriet sitt til disposisjon. Vidar Salte starter med hjertebrødet, en selvkomponert oppskrift. Jo, det består av mye grove enheter og så sammalt ruk, mye ruk, grov ruk. Der har jeg lagt noe i pløyter i dagen før, at det suer godt til seg med vann og får et saftig resultat. Så har vi havrekli og sikta rug og sikta vetemel og gjær og salt og fett. Og som væske bruker du? Da bruker vi vatten. Hvordan ser deigen ut nå? Ja, nå kjennes han bra ut, den. Ja? Tror vi tar den. Dekker vi over med plastik. Oi, nå var det blitt en stor deig, du. Ja, nå... Han låker da en halv time. Ja. Så skal vi bare få den ut. Flott konsistens på den der. Den er så bra ut, ja. Ja. Trives du med bakerikke? Ja, det er veldig kjært noe annet. Hvor tid begynner dere i bakeri om morgenen? Ja, det er litt forskjellig, men i femtiden så må du jobbe på plass. Og det vil si at du er oppe sånn ved firetiden? Ja, vi har litt god tid for å våkne om morgenen. Du, dette var en elegant teknikk. Tar det lang tid å lære? Nei, det er i grunnen ikke det, men det kommer alt an på hos du. Øve selv, for det er jo maskiner som gjør sånn også, vet du. Når begynte du i bakerlære? Det var rett etter 9. klasse, så det er fire år siden. Og du tok fagbrevet for? For cirka et år siden, ja. Det var smart å ha brødet bort på den fuktige papiret, sånn at havreklien henger fint fast. Ja, da henger den bra. Og ja, så lager du også deigen til slike kaker. Ja, sånn runde blir det store og fine de. Ja. Eller skal vi heller si at det blir ordentlige hjertebrød? Det blir skikkelig hjertebrød. Og når brød og kaker har fått heve i ca. 30 minutter, blir det snittet med sylskarp kniv for å få et koseligere utsjående før de går inn i bakerommen. Steiketiden er 35-40 minutter ved 200 grader Celsius i en vanlig kjøkkenkomfyr. I en stor bakerovn tar det ca. 25 minutter ved 230 grader Celsius. Her har du en veldig fin deig ferdig. Og hva skal du lage av den? Den har jeg tenkt å lage litt loff og flettebrød av forskjellig variasjon. Så det er en loffdeig? Det er en loffdeig, ja. Verker de første runde da, hver evne. Og hva skal det nå bli videre? Ja, dette er en av de flettene som skal bruke til flettebrød. Da tar vi de og legger de tre på hver side,
sånn som her. Og så kan vi jo ta noen med frø på, sånn at det blir litt sånn spennende utseende med de også. Ja, du har de over i valmuefrø. Valmuefrø, ja. Og så bruker vi gjerne en kniv og setter her, sånn at den får fine ender, sånn at det ikke blir en klump alt i sammen. Så bruker vi litt kveitemjøl på, sånn at de ikke henger seg i sammen. Sånn. Ja. Så krysser vi nevene sånn. Tar vi den ene opp og legger den andre ned. Sånn. Og motsatt. Helt målløs. Ja, det gikk bra dette her. Ikke alltid så blir det så bra hjemme, men det ser godt ut. Sånn. Og så skal den heve i ca. 30 minutter. Steiketiden er 20-25 minutter ved 230 grader. Her har du en lekker deig, du. Ja, den er godt til den. Det er en bolledeig, det. Hva bruker du som smakstilsetning? Ja, det blir det vanlige som alle bruker, det er kardemomme. De kan jo ha forskjellige ting. Sitron gjerne, litt sitron eller appelsin, så du kan. Ja. Skal, for eksempel. Oi, dette blir ikke bare hjertebrød, det blir også hjertekaker. Ja, det er mye hjerte. Moro det er at bolledeig kan brukes til andre former enn bare boller. Ja, du kan lage mye spennende av de. Sånn. Så stryker vi de med vanlig egg. Så sprøyter vi i bringebærsyltetøy. Eller du kan også bruke jordbær og andre forskjellige varianter. Men dette syltetøyet må vel være litt fast? Ja, dette er litt sånn spesielt syltetøy som er beregnet til å bake med. Passer på å lime det godt igjen så det ikke tyter ut når det skal steikes. Skal de heve en cirka en halve time. Og hvor lenge skal de steike da etterpå? Cirka 12-13 minutter. Ved? Og 200 grader. Det er vel. Så kan vi lage noen fylte bolle. I et bakeri, hvor mye skal en bolle veie da? Eller et emne til bolle? En cirka 45 gram eller noe sånt. Kan tenke meg disse her er det, ja. Ja. Smør med disse med egg. Før vi hiver de inn i raskeskap. Ja, du pensler de før du hever de. Ja, jeg gjør det. Men jeg kan også pensle de flere ganger for å få de ekstra blanke og fine. Etter at bollene har hevet halve tida ved lun varme og damp i raskeskapet, skal de fylles. Hva er det du fyller dem med? Det er en konjak-råmasse som består av sukker og mandler og
og konjaksmak da, selvfølgelig. Kunne du ha brukt en fyldig eggekrem til dette? Ja, du kunne ha brukt hva som helst da, fra vaniljekrem til syltetøy og forskjellige ting. Så kan vi gjerne pynte dem med litt høvla mandler. Legger på siden og sånn. Og så skal konjakkbollene stå ca. 15 minutter til i raskeskapet før de blir stekt ved 200 grader i ca. 15 minutter. Lekre, ikke sant? Trude Borgenhaugen, du skal lage vin.